Mine damer og damer og damer og damer. Dere to gutta. Gratulerer med dagen. Det er en stor og viktig dag. Den gode nyheten er at jeg hadde besøk av 100 ungdommer tidlig eller i formiddag. Og for dem var det helt gresk å tenke seg at ikke kvinner hadde stemmerett. Jeg har lyst til å lese et dikt av Finn Strømstedt som en hyllest til alle engasjerte mennesker som har vært, som er og som være skal. Gi oss i dag vår daglige tone og fri oss fra det onde, for riket er et dikt. De var og de er og de blir universets formende døtre og sønner. For hvem jorden aldri riktig var verden, og de gjorde kontinenter, partiledere, urolige, for de ventet som regel sine tap til noe som lignet triumf. Og til og med døden var redd for deres innstilling, og de døde jo ikke. Well, I used to think my life was supposed to be until the guy who got out of here. Try to leave the cold wind away from the dark. Left my home and went to Echo Park, where I could be another lonely golden god in California. Rising, rock and roll. Yeah, now we got fire and oil.